Ledere I petroleumsnæringen var samlet til diskusjon da Petil arrangerte den årlige topplederkonferansen. Under konferansen lanserte direktør Anne Myhrvold Petil sitt nye hovedtema for 2018. Sikkerhet et verdivalg. Så verdier, det et begrep som dekker veldig mye. Man kan se på det på ulike nivåer og for ulike aktører. Vi kan snakke om det overordnede perspektivet, hvor vi ser på det for samfunnet, verdiene for Norge. Vi kan snakke om det for denne næringen, hvilke verdier står næringen for. Vi kan se på det enkelte selskapet, hvilke verdier dette selskapet forvalter, hvilke verdier man vektlegger, og hvordan man jobber med sikkerhet, og hvilken verdi man tillegger det. Vi kan også se det på det enkelte individ, på deg og på meg. Hva det vi opptatt av? Hva betyr det når man jobber med å redusere risikoen, og hvordan verdi har det for det enkelte menneske? Sikkerhet et verdivalg. Jeg setter også det I sammenheng med det jeg ofte hører, og det vi ofte hører, nemlig at jo, sikkerhet først. Vi opptatt av sikkerhet, vi har det høyt på agendaen, vi har det på plansjene våre. Safety first. Det innhold, det mening I de begrepene? Verdiene som knyttet til sikkerhet, de kan ikke alltid kvantifiseres I kroneverdier på kostnad og gevinst. De tradisjonelle økonomiske metodene strekker ikke til på det området når det gjelder kompliserte sammenhenger og krevende usikkerhet, som for eksempel I forbindelse med håndtering av storulykkerisiko. Det derfor viktig å si at kost-nytteanalyser det vel og bra. De har sine begrensninger, og de det veldig viktig å være kjent med når man skal ta beslutninger. Kost-nyttevurderinger et viktig element I risikovurdering og utarbeidelse av beslutningsgrunnlag, men det må ikke bli det eneste. Det kun en del av det. Som et lite eksempel kan jeg nevne at det veldig lett med en forventningsbasert tilnærming. Det går det fint an å regne seg frem til at det ikke lønner seg å forsikre huset ditt. Men jeg gjør I alle fall det. Det på mange måter som I en boksekamp at du kan klare deg veldig godt gjennom 17 runder. Men senker du garden I den 18. Så kan du tape på knockout. Derfor må vi være fokuserte hele tiden. Og vi må samtidig ta med oss at det fokuset faktisk gir resultater. Vi som samlet her, topplederne I næringen, det vårt ansvar å sørge for at vi fokusert. Implementere det I våre organisasjoner. Og at vi gir så utvetydige signaler at alle forstår at sikkerheten viktigst. Det næringens verdivalg, som jeg opplever det en bred enighet om. Og derfor Petil slagord for 2018, det oppfatter jeg som en tydelig påminnelse og en tydelig inspirasjon for å følge opp og å formidle det verdivalget til alle. I tillegg så ønsker jeg at dere helt klart også ser at dere har et ansvar I det store fellesskapet. Altså en ting for egen bedrift og egne ansatte, men det også et større hele her, nemlig det vi har snakket om med den norske modellen og den norske regime. Hvordan sørge for at vi har tillit, hvordan sørge for at vi får til medvirkende involvering og får til det gode arbeidet videre. Grunnlaget for alt jo at vi skal ha jambyrdige parter. Altså vi skal ha det sterke og tydelige tilsynet. Vi nødt til å ha sterke fagforeninger. Og vi må ha sterke arbeidsgiverorganisasjoner også, som I stand til å tale med en stemme på vegne av arbeidsgiversiden. Altså det fundamentet for måten vi har bygd opp arbeid med HMS på norsk sokkel. Og det må ligge fast. Og jeg vil bare si at vi nødt til å etterstrebe at vi skal praktisere den norske modellen I dialog mellom partene, og ikke etter den amerikanske modellen, altså som mellom jurister. Det også en uthuling av den norske modellen, og der vi bygger vårt system på. For økonomi viktig, men da må vi gjøre ting riktig første gangen. Hvis vi får det innom nedbemanninger, det jo helt klart at hvis vi gjør dette på en riktig måte, som vi som driver en fagforening opptatt av, så fungerer det ganske så bra, og da har vi også kontroll på kostnadene. Hvis vi bommer der, så vi bare på reparasjonsstadiet, og det koster kjorter. Hvis vi ser på denne grafen, hvor vi har tatt alvorlig hendelsesfrekvens og
storulykkerisikoen fra RRNP øverst, og så driftskostnader og borekostnader nederst. Så ser vi at de alle har det til felles at forbedringen nå har stoppet opp eller flata ut etter noen år hvor det har vært på nedadgående. Det betyr rett og slett at dagens tiltak ikke gir den forbedringen vi trenger videre. Og kanskje dreier dette seg ganske enkelt om kvalitet, som flere har snakket om, at det rett og slett dreier seg om å gjøre ting riktig første gang, hver gang, at det både gir bedre HMS-resultater, men også lavere kostnader. Åpenhet om utfordringer, deling av erfaringer og dialog om løsninger er helt nødvendige forutsetninger for å skape en enda sterkere sikkerhetskultur. Åpenhet og godt sikkerhetsarbeid har en del grunnpilarer som skal ligge i bunn der. Det ene er lønnsomhet, det andre er trygge arbeidsplasser, for at du skal ha tillit til at du tør å være åpen, og så skal du ha en forutsigbarhet. Per i dag så har vi ingenting av de tre på plass. Etter 3 år med nedtur så tusenvis av arbeidsplasser forsvunnet. Folk har blitt sagt opp, bedrifter har forsvunnet. Kontrakter har blitt skvist, beinhardt. Det ikke noen hemmelighet. Kontrakter har blitt terminert, det har blitt suspendert, det har blitt kansellert som følger av markedsnedgang, grunn av oljepriser som følger av hendelser. Totalt så skaper jo det en frykt for arbeidsplasser offshore, og forutsigbarheten er det usikker på hvem som har jobb om 6 måneder, 1 år akkurat nå i leverandørbransjen. Og ikke minst så synes jeg det var viktig, blant annet på grunn av diskusjonen som har oppstått i media rundt det her med sikkerhet på sokkelen. Når rapporten ble presentert, så fikk vi fra utvalgets leder beskjed om at vi har et sterkt og tydelig tilsyn i forhold til de som har ansvaret for å føre tilsyn med norsk sokkel. Så jeg synes at det også er noe som gir oss ramme for å puste litt lettere og ta tak i de tingene som er der. Vi har fått slått fast at den norske modellen er det som skal ligge i bunn for arbeidet. Vi Statoil støtter hovedkonklusjonen i denne rapporten. Det er et høyt nivå på HMS i norsk petroleumsvirksomhet, og regimet fungerer gjennomgående godt, men det er også klare rom for forbedringer. Og derfor så skal vi som selskap, sammen med leverandørene, foreningene, verneapparatet og Petil, ta vårt ansvar for å ivareta og videreutvikle sikkerhetsnivået. Jeg tror aldri endringstakten har vært større enn det vi ser nå, og tempoet vil bare øke fremover. Men selv i tider med store, mange, et mangfold av forandringer, så er det noe som er bestandig og uforanderlig. Og for oss så ligger det fast at sikkerhet det er, for å bruke det begrepet, vår første prioritet. Første prioritet. Sikkerhet er vårt verdivalg. For dette er et overordnet tema, og noen har kanskje ønsket seg litt mer innhold, litt mer konkret. Andre sier at jo, dette skjønner man, dette liker man, dette tar man. Så vi har startet med dette. Vi vil fortsette dialog og diskusjon rundt et litt overordnet hovedtema som vi har for 2018. Vi vil gjøre mange tilsyn også neste år som vi har gjort i år. De tilsynene vil handle om robusthet, om partssamarbeid og medvirkning, om hvordan man planlegger og har gode bore- og brønneprogrammer, hvordan vi sørger for at vi har kapasitet, at vi har det beslutningsunderlaget som vi skal ha når man tar viktige beslutninger og avgjørelser. Vi vil jobbe videre med barrierer, med risikoreduksjon, med disse kjente begrepene som vi har gjort i den senere tid. Det er vårt tildelingsbrev fra departementet som legger disse rammene knyttet til å redusere storulykke og risikoen og redusere arbeidsmiljørisiko.